Liker du som meg å høste ting fra naturen, og vil gjerne ha et tips? Da skal jeg dele det med deg nå. Jeg skal nemlig ut nå og høste løvetannrøtter. Og her hvor jeg bor i Fredrikstad, så har tælen gått. Og det er et perfekt tidspunkt å høste disse røttene på, fordi da har bitterheten forsvunnet, og de er litt mer søtere. Jeg testkoker denne løvetannrota for å sjekke hvordan den smaker, så følg med til slutten av videoen, for da skal jeg smake på den og fortelle deg hvordan den egentlig smaker. Er den fortsatt bitter, eller er den mildere i smaken, mon tro? Så nå står jeg i hagen min, og jeg trenger en spade som er ganske dyp og lang, fordi løvetannrøttene, de kan være lange. Jeg vil prøve å ha med meg alt. Så nå kan man altså slå to fluer i en smekk. Du kan luke, forberede på en måte sesongen i hagen. Luke, og så få deg litt tilskudd av bra næringsstoffer. Løvetannrot skal være rensende for kroppen. Og så kan den kokes og brukes som en del av grønnsakene i en blanding med forskjellige andre grønnsaker, for eksempel. Så nå står jeg altså her. Og jeg har funnet en løvetann som er i mitt bed, som nå skal bli forvandlet til mat fra å være ugress. Her ser dere. Her er en rosett med faktisk friske blader, eller frisk og friske fullblom. Så nedover her så er denne løvetannen da. Da tar jeg den her. Og så må jeg ta det ganske så dypt, fordi de er ganske dype, og så løfter jeg. Hører dere? Det er ingen sånne knepp av røtter type lyd. Det betyr at hele rota er i spaden. Og så får jeg lirke litt. Her. Det var ikke så veldig stor. Denne var slett ganske liten. Men den funker. Og jeg har juksa litt. Jeg har tatt med litt flere, for dette blir jo ikke mye mat. Så jeg har, skal vi se, hvor ble de av? Jo, jeg hadde de jo faktisk ved siden av meg. Jeg har høstet et par til. Her ser dere. Sånn. Hvordan de kan se ut. I tillegg til at de kan koke som grønnsaker, så kan du bruke de hvis du er på en grønnsaksjuskur, som jeg tilfeldigvis er akkurat nå, og det er derfor jeg egentlig har gått ut. Da skal jeg nemlig ta og skylle den, og så skal jeg da putte den som en av flere ingredienser i en sånn rensende grønnsaksjus. Ja, var det nyttig? Var det inspirerende? Har du spade? Har du ja, nå har jeg plutselig glemt hva det heter. Har du løvetann? Har du lyst til å gå ut og prøve? Det skader overhodet ikke. Hvis det ikke er helt sesong for deg enda, der hvor du bor, altså hvis det er frost i bakken og litt snø, så kan du vente til det går, og så kan du ta det da. Lykke til! Men mens jeg er i gang, så har jeg jo veldig lyst til å vise hva mer som er i hagen nå. Det er i midten av mars, og her ser dere at hvitløken har begynt å komme allerede. Og den var litt større, og den er blitt spist av dessverre rådyr som kommer av en eller annen grunn like hvitløk. Og jeg har mer. Her ser dere både der og der. Og her, og her. Så det er da 1, 2, 3, 4. Hele hvitløk som jeg har stående i jorda. Er det noe annet jeg kan vise, mon tro? Ja, det er det. Jeg har vintersalat som har frødd seg selv fra i fjor. Den kommer også veldig tidlig. Her ser dere, det er de små bladene her. De tåler ganske mye frost. Og etter hvert så kommer de til å begynne å vokse og bli større. De blir ikke veldig, veldig, veldig store.
Så det er jo ikke så mye mat, men da kan man få det første friske av bladene på våren. Hvis man da har feltsalat, da, den frør seg altså veldig lett selv. Det var vel det i denne omgang. Kan ikke se noe mer spennende. Det er tåkete her i dag, som dere ser. Men veldig deilig å gå ut likevel. Og mens vi venter på at løvetannrota skal koke, så har jeg slått opp på rolv.no sin side, som har masse kunnskap om medisinske virkninger, blant annet av planter. Da har jeg slått opp på løvetann. Og det som står skrevet her, at hvilke egenskaper og virkning den har, følg med, det er mye. Den er urindrivende, avførende, galledrivende, leverstyrkende, avgiftende, bitterstyrkemiddel, appetittstimulerende, fordøyelsestimulerende, motvirker tarmgass, nærende, styrkende, slimløsende, antirevmatisk, blodtrykksenkende, febersenkende og sopphemmende, og den kan også bidra til å løse opp slaggstoffer i bindevevet i kroppen. Så hvorfor ikke putte litt grann i maten? Det må være lurt for helsa. Nå er den ferdig, mør. Og hvordan smaker så denne? Jeg skreller den ikke, så jeg tar den med skallet. Den er mild, den er myk. Den er slettest ikke bitter i det hele tatt. En deilig konsistens. Jeg vasket den ikke godt, så jeg har litt jord. Denne her kan jeg absolutt anbefale å bruke som en grønnsak. Det kommer bittelitt bitterstoffer nå, men ikke på langt nær så mye som rucola har, for eksempel. Så dette her, det er tommel opp.